Trær. Kult. Alt fra et lite frø til et lite tre, og så vokser det helt til å bli magnificent. Men titlen på spillet tar meg rett tilbake på skolebenken. Det var ikke det kjekkeste jeg synes, og det var naturfagstimene. Teori. Nemlig fotosyntese. Hoho! Men det spillet her er faktisk ganske kjekt. Og komponentene her bidrar ganske mye til det, men det funker også. For spillet er helt abstrakt. Det er helt abstrakt, men det har tema som hjelper seg på reglene, og tema passer veldig godt. Så vi sjekker ut fotosyntesen. Hello! Velkommen til Brettspill med Takras, og ikke naturfag med Takras. Spillet her er abstrakt, som jeg sa. Det handler om de flotte trærne her som skal ut på det brettet her. Det funker med at du setter ut trær. Eller først skal det være frø, som da vil vokse opp til det blir større trær, og så enda større trær, og til slutt det største treet. Og når det har gjort sin livssyklus, så vil du få poeng for det, basert på hvor i landskapet den er. Du ser i midten så er det 4 poeng, og så har du 3 poeng her, og så 2, og så, ikke poeng der, men større, mer verdifulle områder. Så det er det spillet handler om, det er å komme seg inn på midten av brettet, og få treet til å bli stort, og så til slutt dø ut da. Men da har du gjort, da har han gjort sin hele livet sitt der. Så konseptet er veldig enkelt i seg selv, og det funker på en fin måte. Så, for å demonstrere, så har du trær. Du har dine egne trær, og du har også motstanders trær. Og så, rundt brettet, så vil det være dette. Dette er sola. Og sola vil da gå rundt brettet i forskjellige sesonger, og bidra med lys til trærne som kan se sola. Og som du ser, så vil jo trærne kaste skygge, og den skyggen vil falle på andre trær, som da ikke vil få gleden av sola. Så hvis sola kommer og sier herfra, så ser du pilene peker den veien. Det vil si at alle trærne som den treffer vil få sol. Og det vil si at de vil samle inn solenergi, og det energien bruker du da som en valuta i spillet her til å kjøpe ting eller gjøre ting. Men du ser, det treet her, det skygger for det treet, selv om det er like høyt. For solen ligger ganske lavt på en måte, men hele treet trenger lys for at det skal få bidra noe. Men det treet som er bak her, det er høyere enn det treet der, så det vil ta imot sol. Så akkurat nå kommer sola inn sånn, da vil det treet og det treet få sol, så det vil få 2 solpoeng som er markert som en liten solmarkør på brettet ditt. Og han grønne spilleren vil få 1 solpoeng, nei faktisk 2 solpoeng, for det er 2 og 3. Og så har du et 3 og 3 som er det største da. Så hvis det ser sånn ut, så er det enda bedre. Men hvis det ser sånn ut, ikke så bra, for det 3 der skygger nemlig ikke bare for det, men også for det og det. 1, 2, 3 felter bak. Det har ikke noe å si hvor høyt det bakaste 3 er. Hvis det ser sånn ut, så vil ikke det heller få sol. Så det er veldig viktig med posisjonering av trær. Men ok, nå, du kan egentlig spille nå, men vi skal bare sjekke litt mer nøye hvordan det faktisk funker. Hver spiller begynner med dette hendige brettet her, som du ser. Masse flotte trær på brettene, og så denne sola som viser hvor mye solenergi du har. Du kan ha maks 20. Ellers så har du frø, små trær, medium trær og store trær. Her står prisen for å gå fra frø til medium til lite til medium til stort, og her står prisen, eller hvordan du kan legge ut frø. Så avhengig av stort treet, så kan du legge frø som er langt vekk fra der treet står. Disse her tingene, det er ting du starter med. Så i begynnelsen setter alle spillerne 2 trær hver, hvor de vil, på langs kanten på brettet. Men så, dette er det gratis trær som kan kjøpe. Så brettet er veldig intuitivt. Du ser her, ved siden av, så står det en pris. Så siden det er din tur, så kan du bruke 1-2 sol for å løsfri dette, eller legge dem på siden. Da er den tilgjengelig for det. For problemet er at hvis det er fullt her, og du får tilbake, sier du får tilbake det mediumtreet her, så er det ikke plass til det hos det. Så da må du bare ut i spill. Du forsvinner resten av spillet ut i esker. Men hvis du har klart å betale 1, 2, 3 for å løsrive den, og så får du tilbake et tre fra brettet, sånn, da er det greit. Men du må kjøpe det på ditt igjen. Så du må hele tiden ha nok energi til å kjøpe løst trær og frø for å kunne vokse din familie da, på brettet. Spillet varer vanligvis i 3 runder.
Du har brikker her som viser holder orden på rundene, og en runde, det er når solen har gått en hel runde rundt brettet, og da fletter du vekk den, og så er det en ny runde rundt brettet, og så videre. Mens en spillagtur, det har du handlinger avhengig av hvor mange trær du har på brettet. Så hver plass på brettet kan gjøre en handling på en måte. Og en handling, det kan være å sette et frø eller vokse. Det er på en måte de to tingene du kan gjøre. Men hver gang solen heter på seg, så skal alle samle inn energi for der de står. Så nå har alle fire spillere satt seg opp langs kanten på brettet med to trær. Det er det du alltid skal gjøre, i en sånn boomerang-effekt. Og så får du da muligheten til å gjøre handlinger med det. Så nå har jo alle tilgjengelig til sol, unntatt den blå, for det, han står bak den her. Kanskje ikke den beste plasseringen, men hvis blå gir først sånn, og så kommer den spilleren etterpå og gjør sånn, så er liksom det gjort. Da kan ikke blå gjøre noe med det. Men en handling, si det er blå spiller sin tur. Han kan da aktivere den her, en handling, på å legge et frø. Han kan legge et frø som er, ifølge det brettet står i sted, ett felt unna. Så der, der, der eller der. Han kan gå inn i midten sånn. Da har dette treet gjort en handling. Så, eller det feltet her gjort en handling. Så kan det feltet her gjøre en handling også. Og han kan da legge et frø der, for eksempel. Så det er turen sin i hovedsak. Men han kunne også ha, hvis han hadde hatt tre tilgjengelig, alle har et medium tre tilgjengelig, og sol, kunne bytte ut treet med en sånn en. Og da vil den her få sol i neste runde, men det vil jeg gjøre uansett. Det er to handlinger. Da har han spillet gjort sin tur, han har solmarkøren sin på det han har. Han kan også kjøpe løs trær, det koster ikke en handling, men det kan du gjøre så mye du vil, så lenge du har nok sol til å gjøre det. Så er det neste spiller, og så går det rundt bordet sånn. Og så, når alle er på en tur, så går solen videre til neste hakk, sånn. Og nå får alle spillere samle inn sol basert på der de står. Igjen, her får blå spiller to sol, men skygger da en to bak. Så oransje spiller får heller ingenting, og oransje spiller blokkerer da for grønn spiller igjen. Så disse to får ikke sol denne runden, mens blå får to, tre sol. Og grønn får, eller gul får en, to, og grønn får en, og rød får en. Alle gjør dette samtidig. Og så går vi til neste spiller. Og spilleren markeres da med denne. Så hver gang sola fletter på seg, så går startspilleren til neste spiller. Så nå er det oransje spiller, eller røde spiller, som går først. Så enkelt er det. Så han her kan da velge å vokse til en 1-3. Jeg tar blå bare som eksempel. Og da går frøet tilbake igjen til brettet. Men du ser, her er det fullt. Så da bør blå spiller først ha betalt seg løst et frø, for å da få frøet tilbake igjen sånn. Nå har denne plassen gjort en handling, men den handlingen, den plassen her, kan fremdeles vokse, men det kan den ikke, så vi bruker 1, 2, 3, de siste tre solene, på å sette ut sånn. Og da får den tre tilbake igjen. Ikke plass, men har ikke mer penger heller, så den går ut av spill. Men, det er starttre, det er ikke så viktig. Han velger å legge ut et frø, 1, 2, bort der, sånn. Og sånn er spillets gang. Etter hvert så blir brettet veldig fullt av trær. Og frø. Frøene er veldig fine, for de kan på en måte reservere plasser. For ingen andre kan gå inn hvor du har et frø. Men det blir veldig trangt etter hvert. Og med fire spillere så er det utrolig trangt. Og det finnes en metode til, som heter for den avanserte varianten. Ikke spill den med fire spillere. Nei, det går ikke bra. Til og med tre så er det litt trangt. Men med to så er det perfekt med den avanserte varianten. Med tre, ja, det går med tre spillere, men da må du ha en ekstra runde som også samler for alltid spillet. Og derfor har du også en firermarkør hvis du velger å spille med den avanserte varianten. Men hva er den avanserte varianten? Jo, skygge. Skygge er ikke noe nytt konsept i spillet her, men hvis du har skygge på et område, så kan du ikke aktivere det området. Du bare blokkerer alt. Du kan heller ikke legge frø på det området med skygge. Du kan ikke få treet til å vokse på det området med skygge. Så det å komme inn i midten er kjempevanskelig hvis du skal ha den regelen. Men det gjør også spillet mye mer interessant med to spillere, og også med tre. Men det tar også litt lengre tid da. Du må tross alt ta fire runder med sola rundt. Fordi hvis du bare spiller med tre runder med den regelen der, så vil du merke at ingen får særlig poeng. For det tar så lang tid å få gjort noe, fordi du blokkerer så mye. Og spillet er kjempeslemt. Du blokkerer hele tiden, men det er ikke fordi du har lyst til å være slem, men fordi det er best for deg. Du vil ha det sånn. Du trenger å gjøre den, sette det treet der i veien for deg. Ja, så neste gang så kommer sola den veien der, men du vil ha et tre der. Jeg har ikke lov til å gjøre det nå, hvis det spiller med skyggeregelen. Men da skygger for deg også, ja.
mye å tenke på i spillet her, men det er så enkelt spill, og likevel så slemt, og ikke så sent likevel, for det ikke med vilje, selv om det litt med vilje, men det ikke for å være slem, det bare at det nødvendighet. Vanskelig, vanskelig. Men fotosyntesen et kjempeflott spill, ikke bare fordi at komponentene helt utrolige. Altså, hvert tre kjempesolid, tykk papp, flotte farger, lett å se forskjell på brettet. Jeg digger det spillet her. Det et kjempeflott spill, og alle komponentene passer perfekt inn i esken, eller perfekt, perfekt. De passer for fint i esken, bare hver sin avdeling i esken, og lett å rydde sammen. Og ja, dette et fint gjennomført spill. Som jeg lett kan anbefale. Men hvis du skikkelig imot det å ha mye interaksjon, for det veldig mye her, så kanskje ikke det noe for det. Men det fungerer fint med 2, 3 og 4 spillere, og så har du denne skyggevarianten som gjør at det bedre med 2 og 3 spillere. 4, ikke spill med skyggevarianten. Det kan ikke, det er ikke kjekt. Det blir så trangt at det, ja, det er skygge overalt. Jeg passer deg på en måte. Vent til sola kommer hit. Nå kan jeg gjøre noe, ikke sant det? Det er ganske vanvittig. Men fotosyntesen, tommel opp, to tommel opp, kjempevakkert spill, flott spill, enkelt spill og dypt spill, ikke minst. Ok, tusen takk for at du så denne episoden av Brettspillet Takras. Vet jeg har vært lenge vekk nå, men jeg håper jeg kommer i gang igjen nå etter å ha vært i permisjonen lenger tid. Så energien kanskje på vei tilbake igjen nå, det sol ute og ja, vi får se. Men uansett, vi snakkes.